Politiet i Drammen ikke vil ha graffiti, så har politiet her i Skien ingenting å si, for her er graffitien blitt kunst. Det opprører noen og gleder andre. Det er til glede for alle som måtte interessere seg for å komme inn her og se på det. Det er jo innenfor en institusjon som er gratis og åpen for alle, så sånn sett så skal det jo glede alle. Det er den svenske kunstneren Claes Eriksson som sammen med fire andre kunstnere har en samtidskunstutstilling i lokalene til Telemark kunstnersenter. Men at de også har dekorert utsiden, faller flere tungt for brystet. Jeg synes ikke det er noe fint. Jeg synes ikke det. Det var jo lite pent. Lite pent? Hvorfor lite det? Lite pent. Nei, jeg synes ikke det virket som det var kunst. Men Ida Bringedal er ikke enig. Man må komme inn og se hele utstillingen før man dømmer. Det er plassert på et bankbygg med en intensjon. Den sammenhengen forstår man også veldig godt om man kommer inn og ser utstillingen. Jonny Anvik er en klassisk figurativ maler. Han trekker litt på skuldrene av alt oppstusset. Det gjelder å komme raskt fram i den der verden og på den arenaen og få et navn fortest mulig, så da må man finne på et eller annet sprøtt og tilsynelatende nytt. Da. Likevel, han vil ikke være en gammeldags grinebiter som rakker ned på alt som er nytt, men... Det er veldig langt imellom de unike mesterverkene innenfor moderne samtidskunst. For å prøve å være positiv da, så altså, det kanskje at det symboliserer altså, to døde øyne, kryss og en bank som er død eller noe sånt, kanskje. Ja. Kanskje det har en verdi?